Hvordan kjennes kroppen ut dagen før Birkebeinerrennet? Ja, den er litt sliten og daff, men håper det bærer seg til i morgen. Hvordan passer Birkebeinertraseen for deg? Nei, i utgangspunktet passer den ikke så bra. Jeg er ikke så glad i lange bakker. Men nå er det fast i fine forhold, så da kan det bli bra likevel. Hvem er den største favoritten til å vinne, tror du? Nei, jeg har jo veldig tro på han som vant Vasalopp, Tore Berdal fra Team Koteng. Han virker å være i stor form, så han blir nok hard å slå. Hvor i løypa tror du er sterkest? Nei, hvis jeg kommer, holdt på å si, frem til oppløpet, der er jeg ganske sterk inn mot mål. Så hvis jeg klarer å være med teten dit, så ser det bra ut. Da skal jeg være fornøyd.